Hei! BankID er nå kommet som app på telefonen. Jeg skal vise deg hvordan denne er i bruk etter du har aktivert den. Nå er jeg inne på appen, og hvis du ser neder så står det Min BankID. Trykk inn på der, og du ser at den er klar til bruk. Det betyr at den er aktivert, og alt er fint. Men hvis du trykker neder, så ser du ID-sjekk. Hvis du går inn på den, den er noe vi ikke trenger å tenke på, sånn til hverdagsbruk. For å vise appen så skal vi prøve å logge oss inn i nettbanken ved spareskillingsbanken.no. Da trykker vi på login, velger nettbank, og så på midten her så velger vi BankID. Må skrive inn fødselsnummeret. Og så kommer det opp et varsel på telefonen fra BankID. Du trykker deg inn på appen, som spør om det er du som prøver å logge deg inn og bruke BankID hos spareskillingsbanken. Det er jo med. Og så får vi tilbake at vi skal gå tilbake i nettleseren, eller appen der du startet. Da er vi ferdig med appen, og han har gjort sin jobb. I nettleseren så skriver jeg inn personlig passord igjen. Og da er jeg logget inn i nettbanken.